Velkommen til Karmels hage. I forrige episode mediterte vi over Rosenkransens femte smertens mysterium, Jesus korsfestelse og død. Vi skal fortsette med dette temaet i dag, i denne episoden, og vi skal lese sammenhengende hva pave Benedikt skriver mot slutten av sitt åttende kapittel i boken Jesus fra Nazaret, bok 2. Og jeg begynner lesningen på side 135, der han skriver om Jesus som dør på korset. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild, du som gjennom de mangfoldige tunge mål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved Den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus vår Herre. Amen. Og vi starter lesningen fra pave Benedikt den 16. bok, Jesus fra Nazaret, fra inntoget i Jerusalem til oppstandelsen. Jesus dør på korset. Ifølge evangelistenes beretninger døde Jesus mens han ba, ved den niende time, det vil si henimot klokken 3 om ettermiddagen. Ifølge Lukas var hans siste bønn tatt fra salme 31. Far, i dine hender overgir jeg min ånd. Lukas 23, 46 og salme 31, 6. Hos Johannes lyder Jesus siste ord, det er fullbrakt, 1930. Dette ordet, tetelestai, viser i den greske teksten tilbake på lidelseshistoriens begynnelse, til fotvaskingen, hvor evangelisten innleder fortellingen med å betone at Jesus elsket sine egne helt til det siste, telos, Johannes 13,1. Dette like til det siste, denne kjærlighetens ytterste fullbyrdelse, nås nå i dødsøyeblikket. Han har virkelig nådd enden, er kommet til grensen og gått ut over denne grensen. Han har oppfylt kjærligheten totalt ved å gi seg selv. Da vi gjennomgikk Jesu bønn på Oljeberget i kapittel 6, lærte vi en annen betydning av det samme ordet, telion. Å kjenne i forbindelse med Hebreabrevet 5,9. I Toraen betyr det innvielse, vigsel til den prestelige verdighet, det vil si total hengivelse til Gud. Jeg mener vi kan oppdage den samme betydningen her på bakgrunn av Jesu øverste prestelige bønn. Jesus har fullbyrdet innvielsesakten, prestens overgivelse av seg selv og verden til Gud, jf. Johannes 17,9-19. Slik lyser korsets mysterien opp i dette siste ordet. Den nye kosmiske liturgi er fullbyrdet. Jesu kors erstatter alle andre kulthandlinger og er den virkelige forherligelse av Gud, hvor Gud herliggjør seg selv, i det han gir oss sin kjærlighet, og slik drar oss opp til seg selv. De synoptiske evangeliene karakteriserer døden på korset uttrykkelig som en kosmisk og liturgisk hendelse. Solen formørkes, forhenget i tempelet revner i to, jorden ryster, døde står opp. Men viktigere enn kosmiske tegn er en troshandling. Den romerske offiseren, lederen av henrettelsestroppen, erkjenner Jesus som Guds sønn i sin rystelse over det som skjer. Sannelig, denne mannen var Guds sønn. Markus 15, 39. Ved korsets fot får hedningenes kirke sin begynnelse. Fra korset samler Herren menneskene i den verdensvide kirke, kirkens nye fellesskap. I lyset av den lidende sønnen erkjenner de den sanne Gud. Mens romerne lot de korsfestede bli hengende på marterpælen til skrekk og advarsel etter at de var døde, krevde jødisk rett at de måtte tas ned samme dag, jf. 5. Mosebok 21-22, og så videre. Derfor var det bøndenes oppgave å fremskynde ofrenes død ved å knuse deres ben.
Det skjer også i dette tilfellet, med de korsfestede på Golgata. De to røverne får benene knust. Men så ser soldatene at Jesus alt er død. Dermed avstår de fra å knuse hans ben. I stedet gjennomborer en av dem Jesu høyre side, hjertet, og straks kom det ut blod og vann, Johannes 19,34. Det er i denne timen påskelammet slaktes. For dem gjelder overskriften at ikke noe ben skal brytes. 2. Mosebok 12,46. Jesus fremstår her som det sanne påskelam, som rent og fullkomment. Vi kan i denne passasjen oppdage en underforstått henvisning til begynnelsen av historien om Jesus. Til den time da Johannes døperen sa, «Se, Guds lam, som bærer bort verdens synd.» Johannes 1,29. Det som den gang var uforståelig og bare en mysteriøs henvisning til noe som skulle komme, er nå blitt virkelighet. Jesus er det lam Gud selv har utvalgt. På korset bærer han verdens skyld, og bærer den bort. Men samtidig hører vi ekko fra Salme 34, hvor det heter, «Mange ulykker rammer den rettferdige, men Herren frir ham ut av dem alle. Han bevarer hvert ben i hans kropp, ikke ett av dem skal brytes.» Herren, den rettferdige, har lidd mye, har lidd alt, og likevel har Gud beskyttet ham. Ikke et ben i hans kropp er blitt knust. Blod og vann fløt ut av Jesu gjennombårede hjerte. I alle århundrer har kirken i henhold til Sakarias ord sett på det gjennombårede hjertet, og i det gjenkjent kilden til velsignelse symbolisert i blodet og vannet. Profetens ord beveger oss til å søke en dypere forståelse av det som har skjedd. Et første skritt mot større forståelse finner vi i 1. Johannes brev, som med ettertrykk taler om blodet og vannet fra Jesus side. Han, Jesus Kristus, er den som kom gjennom vann og blod, ikke bare med vannet, men med vannet og blodet, og ånden selv er vitne, fordi ånden er sannheten. For det er tre som vitner, ånden, vannet og blodet, og disse samstemmer. 5-6 Hva mener forfatteren med å insistere på at Jesus kom, ikke bare med vannet, men også med blodet? Man kan anta at han henspiller på en tendens som bare vektla Jesu dåp og skjøv korset i bakgrunnen. Og det betyr sannsynligvis også at man holdt ordet, læren, budskapet for viktig. Men ikke kjøttet. Kristi levende kropp som blødde på korset. At man forsøkte å skape en tankenes og ideens kristendom, rensket for kjøttets realiteter, offer og sakrament. Fedrene så denne dobbelte strømmen av blod og vann som et bilde på de to fundamentale sakramentene, eukaristien og dåpen, som springer ut av Herrens gjennombårede side, hans hjerte. De er den nye flod som skaper kirken og fornyer menneskene. I den hensovne korsfestede åpne side så fedrene også et bilde på Eva som ble skapt av den sovende Adams side. Og dermed så de i dette at sakramentene fløt ut av Jesus side, også kirkens opphav, skapelsen av den nye kvinnen fra den nye Adams side. Jesu begravelse. Alle de fire evangelistene forteller oss at en velstående rådsherre, Josef fra Arimathea, ba Pilatus om å få Jesu legeme. Markus 15,43 og Lukas 23,51 tilføyer at Josef var en som ventet på Guds rike, mens Johannes 19,38 betegner ham som en Jesu disippel som hadde holdt det skjult av frykt for herskende jødiske kretser. Johannes nevner dessuten Nikodemus' deltakelse, 19,39. Hvis nattlige samtaler med Jesus om å bli født og gjenfødt blir beskrevet i kapittel 3, vers 1-8.
Etter den dramatiske prosessen mot Jesus, hvor alt syntes å gå imot ham, og ikke én røst talte hans sak, lærer vi nå et annet Israel å kjenne. Mennesker som venter. Mennesker som tror på Guds løfter og ser etter deres oppfyllelse. Mennesker som i Jesu ord og gjerning erkjenner fremveksten av Guds rike og den begynnende oppfyllelsen av løftene. Til nå har vi i evangeliene i overveiende grad møtt dem blant enkle mennesker, Maria og Josef, Elisabeth og Zakarias, Simeon og Anna. I tillegg til disiplene, som riktignok kom fra forskjellige utdannelsessjikt og tilhørte ulike retninger i Israel, men ingen av dem fra de ledende sirkler. Nå, etter Jesu død, møter vi to velansette personligheter i Israels dannede klasse, som riktignok ikke har våget å stå frem som hans disipler, men som allikevel hadde dette enkle hjertet som gjør menneskene åpne for sannheten, jf. Matteus 10,25. Mens romerne overlot de korsfestede døde kropper til gribbene, la jødene vekt på at de skulle gravlegges, for dette hadde myndighetene utpekt bestemte steder. Josefs bønn føyer seg sånn sett inn i jødisk rettspraksis. Markus forteller at Pilatus undret seg over at Jesus alt var død, og først ville ha det verifisert hos offiseren. Etter å ha fått Jesu død bekreftet, overlot han legemet til rådsherren, jf. 1544. Evangelistene gir oss en rekke viktige informasjoner om selve begravelsen. Først blir det lagt vekt på at Josef la herren i en ny grav, som var hans egen, hvor ingen ennå var blitt gravlagt, Matteus 27, 60, Lukas 23, 53 og Johannes 19, 41. Det tyder på ærefrykt for den avdøde. Som han på palmesøndag brukte et esel som ingen hadde ridd på før ham, Markus 11, 2, slik blir han nå lagt i en ny grav. Like viktig er opplysning om at Josef kjøpte lintøy, som han skulle svøpe den avdøde i. Men synoptikerne snakker om linkledd i entall, bruker Johannes flertallsformen linklær, 1940, i henhold til jødiske gravskikker. Oppstandelsberetningene taler nærmere om dette. Vi trenger ikke her å gå inn på spørsmålet om overensstemmelsen med likkledet i Torino. I alle fall kan denne relikviens form i prinsippet forenes med begge beretningene. Til slutt forteller Johannes oss at Nikodemus brakte med seg en blanding av myrra og aloe, omkring 100 pund. Han fortsetter. De tok da Jesu kropp og svøpte ham i linklær med den velluktende salven i, slik skikken er ved jødenes gravferder, Johannes 19, 39. Mengden av balsam er ekstraordinær og overgår langt det som var vanlig. Det er en kongelig begravelse. Om Jesus fremsto for oss som en øverste prest da de kastet lodd om hans kjortel, så kunne han nå, slik begravelsen blir forrettet, fremstå som konge. I det øyeblikket alt det synlatende er slutt, trer allikevel hans herlighet gåtefullt frem. De synoptiske evangeliene forteller oss at noen kvinner så på begravelsen, Matteus 27, 61 og Markus 15, 47. Og Lukas forteller at det var de som var kommet sammen med ham fra Galilea, 23.55. Han tilføyer. Så gikk de hjem og laget i stand velluktende oljer og salver. På sabbaten holdt de seg i ro som loven krevde, 23.56. Etter sabbatsfreden, om morgenen den første dag i uken, vil de komme og salve Jesu legeme og foreta den endelige begravelsen. Salvingen er et forsøk på å holde døden i sjakk og hindre legemet å gå fort i oppløsning. Og likevel er det å anstrenge seg forgjeves. Salvingen kan bare holde ved like den døde som er død. Den kan ikke gi ham livet. Om morgenen den første dag i uken kommer kvinnene til å innse at deres omsorg for den døde og hans bevaring var altfor menneskelig. De vil se at Jesus ikke skal holdes fast i døden. Men er han på ny, og først nå, virkelig lever.
De skal se at Gud på en definitiv måte, og slik bare han kan gjøre det, har revet ham bort fra forråtnelsen, og dermed fra dødens makt. I disse kvinnenes kjærlighetsfulle omsorg ser vi alt påskemorgen, oppstandelsen. Jesu død som forsoning, parentes soning, og frelse. I et siste avsnitt vil jeg forsøke å vise, i det minste i store linjer, hvordan den vordende kirken under Den hellige ånds ledelse langsomt trenger inn i den dype sannhet om korset, for i hvert fall på avstand å begripe korsets hvorfor. Overraskende nok var én ting klart helt fra begynnelsen av. Med Kristi kors var tempelofringene over, en gang for alle. Noe nytt hadde skjedd. Forventningen som lå i profetenes kritikk av tempelkulten, og særlig i salmene, var gått i oppfyllelse. Gud ville ikke forherliges ved offer av okser og bukker, hvis blod ikke kan rense og sone for mennesker. Den nye kult som man ventet på, men som ikke var definert, var blitt virkelighet. I Jesu kors var det skjedd som man forgjeves hadde forsøkt å få til ved dyreofre. Verden var forsonet. Guds lam hadde tatt verdens synder på seg og båret dem bort. Guds forhold til verden, som var ødelagt av menneskers skyld, var nå fornyet. Det hadde skjedd en forsoning. Paulus sammenfatter Kristushendelsen og det nye budskapet slik: For det var Gud som i Kristus forsonte verden med seg selv, slik at han ikke tilegnet dem deres misgjerninger, og han betrodde budskapet om forsoningen til oss. Så er vi da utsendinger for Kristus. Og det er Gud selv som formaner gjennom oss. Vi ber dere på Kristi vegne, la dere forsone med Gud. 2. Korinterbrev 5,19. Fremfor alt gjennom Paulus' brev kjenner vi til de skarpe motsetningene i den vordende kirken, om hvorvidt Moseloven også skulle gjelde for kristne. Desto mer forbausende er det at det, som allerede nevnt, fra begynnelsen av var enighet om én ting. Tempelofringene, Toraens kultiske midtpunkt, hadde utspilt sin rolle. Kristus var trådt i deres sted. Tempelet forble et ærverdig sted for bønn og forkynnelse. Dets offer gjaldt imidlertid ikke lenger for de kristne. Men hvordan skal vi forstå dette mer presist? I nytestamentlig litteratur finnes det forskjellige tilløp til å utlegge Kristi kors, som den nye kult, den sanne soning og sanne renselse for en korrupt verden. Vi har allerede flere ganger berørt den grunnleggende teksten i Romerne 3,25, hvor Paulus åpenbart tar opp en overlevering fra den tidligste jødekristne menigheten i Jerusalem, og refererer til den korsfestede Jesus med begrepet Hilasterion. Med det menes, som vi har sett, lokket på paktkisten, som det ble sprengt blod på ved sonofferet den store forsoningsdagen. La oss med en gang si hvordan de kristne nå forsto denne arkaiske ritusen. Det er ikke ved å bestenke en hellig gjenstand med dyreblod at Gud og mennesker forsones. I Jesu lidelse kommer all verdens muss og sjofelhet i berøring med den uendelig rene, med Jesu Kristi sjel, og dermed med Guds egen sønn. Vanligvis er det slik at når noe urent kommer i berøring med noe rent, så blir det rene urent. Her er det omvendt. Når verden med all dens urettferdighet og forurensende ondskap kommer i berøring med den uendelig rene, da er det han, den rene, som er den sterke. I denne berøringen blir virkelig verdens muss suget opp, opphevet, forvandlet, i den uendelige kjærlighets smerte. Fordi det uendelige gode finnes i mennesket Jesus, er nå motkraften til all ondskap, både nærværende og virksom, i verdens historie.
og det gode alltid uendelig større enn all verdens ondskap, hvor forferdelig den enn måtte være. Når vi forsøker å gå denne innsikten nærmere etter sømmene, finner vi også svaret på en innvending som stadig på ny reises mot ideen om soning. Om og om igjen blir det sagt, er det ikke en grusom Gud som krever uendelig soning? Er ikke dette en forestilling som er Gud uverdig? Må vi ikke gi avkall på soningstanken for å ha et rent gudsbilde? Bruken av termen hilasterion på Jesus viser at den virkelige tilgivelsen som utgår fra korset, fyllbyrdes på stikk motsatt måte. Den ondes realitet, uretten, som fordreier verden og tilsmusser Guds bilde. Denne realiteten er der gjennom vår skyld. Den kan ikke ganske enkelt ignoreres, den må konfronteres. Men her er det ikke snakk om en grusom Gud som krever uendelig mye av oss. Det er helt motsatt. Gud gjør seg selv til soningssted og tar lidelsene på seg selv i sin sønns skikkelse. Gud gir selv sin uendelige renhet til verden. Gud selv drikker kalken med all verdens elendighet til siste dråpe og gjenoppretter rettferdigheten i sin kjærlighets storhet, som gjennom lidelsen forvandler mørket. Johannesevangeliet, især gjennom teologien i den øverste prestelige bønn, og Hebreabrevet, med hele den kristologiske tolkningen av kulten i Toraen, har nettopp utviklet denne tanken. Samtidig forklarer disse tekstene hvordan det gamle testamentets indre mening fyllbyrdes i korset, ikke bare profetenes kritikk av kulten, men også positivt det som alltid var kultens mening og hensikt. Fra Hebreabrevets store rikdom vil jeg bare trekke frem én grunnleggende tekst til refleksjon. Forfatteren betegner Det gamle testamentets kult som skygge, 10.1, og forklarer det slik. For blodet av okser og bukker kan umulig ta bort synder, 10.4. Så siterer han salme 40, 7, og tolker dette salmeordet som en dialog mellom sønnen og faderen, hvor inkarnasjonen fullbyrdes, og den nye tilbedelsen av Gud blir virkelighet. Slakteoffer og offergave ville du ikke ha, men en kropp gjorde du i stand til meg. Brennoffer og syndoffer hadde du ingen glede i. Da sa jeg, se, her kommer jeg for å gjøre din vilje, Gud. I bokrullen er det skrevet om meg, Hebreabrevet 10.5 og salme 40, 7. I dette korte salmesitatet er det en viktig modifikasjon i forhold til originalteksten. Den representerer konklusjonen på en tretrinnsutvikling i kristologien. Mens det i Hebreabrevet står «En kropp gjorde du i stand til meg», sier salmisten, «du har åpnet mine ører». Allerede her var lydigheten trådt i tempeloffarets sted. Livet av og i Guds ord var blitt anerkjent som den sanne gudstjeneste. I så henseende tangerer salmen en tendens fra gresk tenkning som gjorde seg gjeldende den siste tiden før Kristi fødsel. Også i den greske verden så man utilstrekkeligheten av dyreoffer som Gud ikke trengte, og hvor mennesket på sin side ikke ga Gud det han kunne forvente fra mennesket. Så her blir ideen om et åndelig offer eller ordets offer formulert. Bønnen, det at menneskets ånd åpner seg for Gud, er den virkelige kult. Jo mer mennesket blir ord vårt, eller bedre svar, antvort, til Gud, desto mer fullbyrder det den rette kult. I Det gamle testamentet, fra de tidlige Samuelsbøkene til Daniels sene profetier, finner vi stadig nye måter å kjempe med denne ideen
som mer og mer knyttes til kjærligheten, til Guds rettledende ord, Toraen. Gud blir æret på rett vis når vi lever i lydighet til hans ord, og slik lar oss forme av hans vilje, blir Gud like. Men på den annen side, en følelse av utilfredshet forblir. Vår lydighet viser seg om og om igjen som temmelig frynset. Den egne viljen trenger seg hele tiden på. Den dype følelsen av utilstrekkelighet i den menneskelige lydighet mot Guds ord vekker stadig på ny lengselen etter soning, men den kan ikke finne sted ved hjelp av oss selv og vår egen lydighetsprestasjon. Derfor vekkes også lengselen stadig på ny, midt i alt tale om slaktofrenes og brennofrenes utilstrekkelighet, etter at ofrene skal vende tilbake i en ny og fullkommen form. For eksempel salme 51, 19. Denne versjonen av salme 40, som vi finner i Hebreabrevet, inneholder svaret på denne lengselen. Lengselen etter at Gud skal gi oss det vi ikke kan gi ham, og at det allikevel skal være vår gave, går nå i oppfyllelse. Salmisten ba, «Du har ikke glede av offer og gaver, du har åpnet mitt øre.» Den sanne Logos sønn sier til Faderen, «Slaktoffer og brennoffer ville du ikke ha, men en kropp gjorde du i stand for meg.» Logos selv, sønnen, blir kjøtt. Han antar en menneskelig kropp. Slik er en ny lydighet mulig. En lydighet som går ut over all menneskelig overholdelse av budene. Sønnen blir menneske og bærer i sitt legeme hele den menneskelige eksistens tilbake til Gud. Bare det inkarnerte ordet, hvis kjærlighet fullbyrdes på korset, er den fullkomne lydighet. I ham er ikke bare kritikken av tempelofringen definitiv, men også den vedvarende lengsel er oppfylt. Hans legemliggjorte lydighet er det nye offer, et offer han trekker oss alle inn i, samtidig som vår lydighet oppheves gjennom hans kjærlighet. Sagt med andre ord, vår egen moral strekker ikke til for å ære Gud på riktig måte. Dette påpeker Paulus med ettertrykk i striden om rettferdiggjørelsen. Men den inkarnerte sønnen bærer oss alle i seg og gir på denne måten det vi ikke kan gi. Sentralt i den kristne eksistensen hører derfor så vel dåpens sakrament, hvor vi innlemmes i Kristi lydighet, som eukaristien, hvor Herrens lydighet, like til korset, omfatter oss alle, renser oss og trekker oss inn i Jesu Kristi fullkomne tilbedelse. Hva den vordende kirke her sier i sin bedende tilegnelse av Det gamle testamentet, og av Jesu vei fra inkarnasjon til kors, må ses på bakgrunn av denne periodens dramatiske kamp om den rette forståelsen av forholdet mellom menneske og Gud. Det besvarer ikke bare spørsmålet «Hvorfor korset?». Det svarer også på spørsmålet som var presserende både i den jødiske og den hedenske verden, om hvordan mennesket kan bli rettferdig overfor Gud, og motsatt, hvordan mennesket kunne forstå Gud rett, han som er skjult og mysteriøs, i den grad dette overhodet er mennesket gitt. Fra alt det som til nå er sagt, blir det klart. Vi har ikke bare fått en teologisk tolkning av korset, og en tolkning av de kristne grunnsakramentene, og den kristne gudstjeneste ut fra korset, men også en eksistensiell dimensjon er berørt. Hva vil det si for meg? Hva betyr det for min vei som menneske? Kristi legemliggjorte lydighet er jo fremstilt som et åpent rom vi kan tas inn i, og hvor vårt eget liv finner en ny sammenheng. Korsets mysterium er ikke bare noe vi konfronteres med. Det trekker oss inn i seg og gir vårt liv en ny verdi. Det eksistensielle aspektet ved det nye begrepet om kult og offer blir særlig tydelig i Romerbrevets 12. kapittel.
Derfor formaner jeg dere ved Guds barmhjertighet, søsken. Bær kroppen frem som et levende og hellig offer til glede for Gud. Det skal være deres åndelige gudstjeneste. Ordet ord like gudstjeneste. Det begrepet som her brukes om gudstjenesten, logike latreia, betyr at man gir hele sin eksistens til Gud, og hele mennesket blir så å si lik ordet, lik Gud. Dermed betones den kroppslige dimensjonen. Nettopp vår legemlige eksistens skal gjennomtrenges av ordet og bli gave til Gud. Paulus, som så sterkt understreker at egen moral umulig kan rettferdiggjøre, forutsetter utvilsomt at de kristnes nye gudstjeneste, hvor de selv er et levende hellig offer, bare er mulig gjennom delaktighet i Jesu Kristi legemliggjorte kjærlighet. En kjærlighet som overvinner all vår utilstrekkelighet ved Jesu hellighets kraft. Når vi på den ene siden må si at Paulus med en slik oppfordring ikke henfaller til moralisme, og på ingen måte trekker tilbake sin lære om rettferdiggjørelse gjennom tro, ikke gjennom gjerninger, så blir det på den annen side tydelig at mennesket ikke er dømt til passivitet gjennom denne læren om rettferdiggjørelsen. Ikke bare en ren mottaker av Guds rettferdighet, som alltid vil være ekstern for oss. Nei, storheten i Jesu kjærlighet viser seg nettopp i at han tar oss i all vår svakhet opp i seg selv, i sitt levende og hellige offer, slik at vi virkelig blir hans legeme. I Romerbrevets 5. kapittel tar Paulus enda en gang opp denne tanken, idet han tolker sitt eget apostolat som prestedømme og betegner hedningene som er kommet til tro som en levende offergave Gud til behag. Jeg har skrevet til dere, ved den nåde Gud har gitt meg til å være Kristi Jesu tjener blant folkeslagene. Min prestetjeneste er å forkynne evangeliet, så folkeslagene blir et offer Gud gjerne tar imot, innviet ved Den hellige ånd. Vers 15. I nyere tid er denne måten å snakke om prestedømme og offer på blitt betegnet som rent allegorisk. Begrepene om prestedømme og offer skal forstås som noe uegentlig, som rent åndelig, ikke en virkelig kultisk betydning. Paulus selv, og hele den tidlige kirke, så det helt motsatt. For dem var det slik at de materielle ofrene var offer og kult i uegentlig forstand. De var forsøk på noe de selv ikke kunne virkeliggjøre. Den virkelige kult er det levende mennesket som helt og fullt er blitt et svar til Gud, formet av hans helbredende og forvandlende ord. Og det virkelige prestedømmet er følgelig å stå i denne ordets og sakramentets tjeneste, som forvandler mennesket til en gave til Gud og gjør kosmos til en lovprisning av skaperen og frelseren. Derfor er Kristus, som ga seg selv på korset, den sanne øverste prest, som det aronittiske prestedømmet foregrep symbolsk. Derfor er det hans gave av seg selv, hans lydighet, som løfter oss opp og bringer oss tilbake til Gud, den sanne kult, det sanne offer. I så måte må det å gå inn i korsets mysterium være sentrum for den apostoliske tjeneste og for forkynnelsen av evangeliet, som skal føre mennesker til troen. Hvis vi på denne bakgrunnen kan se feiringen av eukaristien som den kristne kults sentrum, som en stadig fornyet deltakelse i Jesu Kristi prestelige mysterium, så må vi ikke glemme hvor bredt denne feiringen favner. At det alltid dreier seg om å trekke den enkelte og hele verden inn i Kristi kjærlighet på en slik måte at de med ham blir et offer Gud gjerne tar imot, innviet ved Den hellige ånd. Romerbrevet 15, 16.
På denne bakgrunn åpner det seg til slutt enda en dimensjon ved den kristne kult og offertanke. Den kommer tydelig frem i det følgende vers fra Filipperbrevet, hvor Paulus ser fremover mot sitt martyrium og utlegger det teologisk. Om jeg selv skal ofres mens jeg gjør alt av tjeneste og bærer deres tro frem som offer, er jeg likevel glad og gleder meg med dere alle. 2.17 og 2. Timoteabrev 4.6. Paulus ser sitt forestående martyrium som liturgi og offerhandling. Heller ikke dette er å forstå allegorisk, eller som uegentlige talemåter. Nei, i martyriet blir han fullt og helt innlemmet i Kristi lydighet, i korsets liturgi, i den sanne gudstjeneste. Ut fra denne forståelsen var den tidlige kirke i stand til å begripe martyriet i dets sanne dybde og storhet. Slik har vi fått overlevert eksempelet fra Ignatius av Antiokia, som så seg selv som et hvetekorn, som i martyriet ble malt for å kunne bli Kristi brød. I beretningen om den hellige Polykarps martyrium fortelles det at flammene som skulle brenne ham opp, dannet liksom en hvelving og omsluttet martyrens kropp som et seil som fylles av vinden. Og han som sto der inne lignet ikke kjøtt som brenner, men snarere brød som blir stekt, og som spredte en vellukt som av duftende røkelse. Polykarps martyrium 15. På lignende vis utla de kristne i Roma den hellige Laurentius martyrium, han som ble brent til døde på en rist. I det så de ikke bare den fullkomne enhet med Kristi mysterium, som i martyriet ble brød for oss, men også et bilde på den kristne eksistens over hodet. I livets trengsler blir vi langsomt brent rene. Vi kan, på et vis, bli til brød. For så vidt Kristi mysterium formidles gjennom vårt liv og vår lidelse, og hans kjærlighet gjør oss til gave for Gud og verden. Ved å leve evangeliet og lide for det har kirken under ledelse av den apostoliske forkynnelse lært å forstå mer og mer av korsets mysterium, selv om det i siste instans er et mysterium som ikke lar seg sette på begrep ved forstandens hjelp. Mørket, syndens mangel på logikk, og Guds hellighet som er for stor for våre øyne, møtes på korset, og det overstiger vår logikk. Og allikevel har dette store mysterium blitt et strålende lys for oss i Det nye testamentets budskap og i de helliges liv. Soningens mysterium kan ikke ofres på den bedrevitendes rasjonalismens alter. Det Herren svarer på Zebedeus-sønnenes bønn om å få sitte en på hver side av ham i herlighet, forblir et nøkkelord for den kristne tro. Menneskesønnen er ikke kommet for å la sitt tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenge for mange. Markus 10. 45. Amen. Og jeg har lest fra pave Benedikts 16. bok, Jesus fra Nasaret, fra inntoget i Jerusalem til oppstandelsen, på Avenir Forlag. Nå Lunde Forlag.